Fra Gapahuken er det cirka 1 kilometer å gå til forposten til den individuelle utfordringen som nå venter deltakerne. Right. Utfordring ser jeg bare her nå. Ok. Utfordring. Alle på laget skal få en luftig utfordring da hver og en av dere kan sikre en fordel i konkurransen etter målgang. Når alle har vært igjennom utfordringen, så går vi til mål. Sikkert merking allerede da. Er det noen som har lyst til å begynne? Er det noen som har lyst til å få det overstått? Jeg har lyst til å få det overstått, men jeg har ikke lyst til å være først. Vil du begynne? Ja. Svein begynner. Det fint, gjort, Svein. Bra jobba. Ja da. Takk skal du ha. Jeg føler meg ikke så veldig tøff akkurat nå, men... See you on the other side. Blir så bra. Takk. Lykke til. Lykke til, ja. Takk. Fra forposten de på, skal deltakerne gå fram en og en til utfordringen. De får ikke se på hverandre, og får ikke vite hva utfordringen går ut på før de kommer frem. Oi, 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 oi. Utfordringen går ut på å gå på slakk line over et juv. På linen er det merket et område på 3 meter som deltakerne må krysse uten å holde seg fast i sikkerhetstauet. Utfordringen er svært krevende, så hvis deltakerne faller av linen, får de derfor fortsette videre fra stedet der de falt av. Her handler alt om å tørre å falle og kjempe seg over innen tidsfristen på 10 minutter. De som får godkjent utfordringen vinner en fordel i merkekonkurransen senere i dag. Nei, godt da. Det ser jo helt jævlig ut, eller det ser skremmende ut. Jeg var så mye i fjell i går, jeg må tenke på det. Jeg var mye der i går, det gikk fint. Det var egentlig litt gøy også. Det er utrolig deilig å mestre da, å få det til. Men 3 meter synes jeg var uforskammelt langt. Deltakerne kan holde seg fast i sikkerhetstauet frem til de passerer det første merket på linen. Nei, det er helt jævlig å tenke at de skal ut på den lina her, for den står jo ikke ro. Men jeg har denne roen som jeg er overrasket av at jeg har klart å finne. At jeg ikke er livredd. Svein passerer nå det første merket på linen om å slippe sikkerhetstauet. Ja. Og så ser jeg streken bare sånn. Jeg ser jeg kan hoppe dit. Da bare hopper jeg at jeg kan. Ja! Ja! Jeg klarte det! Fy faen. Jeg trodde ikke jeg skulle tørre å slippe. Men det var... Nei, jeg vet ikke hva jeg kan si dette nå, altså. Det var bare helt nydelig. Det er helt stort! Det er helt stort! Fy faen, det er stort. Det er jævlig bra. Det er jævlig bra. Oh. Det var så kick. Tenkte jeg, nå er jeg kanskje tøffest av alle. For å si det rett ut.